Volmax, en av Norges største lastebilforhandlere, går helt nye veier for å gjøre kunden mer lønnsom og konkurransedyktig. Hos Volmax er de opptatt av å levere alt det som både bilen, eieren og sjåføren trenger. Grant, hvorfor sier dere at Volmax skal levere alt det bilen skal ha, eieren skal ha og sjåføren skal ha? Ja, vår fremste oppgave er å gjøre kundene våre lønnsomme, slik at de lykkes i sin hverdag og betjener sine kunder. Og for å få til det så må vi hjelpe dem med å lære opp sjåførene, sånn at de behandler bilene best mulig. Vi må sørge for at bilene er minst mulig på verkstedet. Og når de er på verkstedet, så må det være raskt og effektivt, og de må få gjort alt på ett sted. Vi er en skole både internt for våre egne lærlinger, for andre mekanikere og for sjåfører. Vi driver også med konsulentvirksomhet ut mot transportører. Så vi har en hel kompetanseavdeling som jobber også faktisk da med produktutvikling for oss selv og også litt grann for Volvo nå. Vi må gjøre kundene lønnsomme. Hvis vi er en hektisk hverdag med mye utenlandsk konkurranse, så er det viktig at de norske kundene blir mest mulig lønnsomme, og da føler vi at vi må hjelpe dem i hverdagen og sørge for at de er minst mulig her. Men den tiden de er her, da skal de få et tilbud om å oppleve noe og gjøre noe, og til og med lære noe og få mat. Og ja, da tar vi sjåføren skikkelig på alvor. Vi har løftet kantina ned fra øverste etasje og ned, sånn at de føler seg velkomne der. De har sjåførrom, de har alle fasiliteter, de får grundig opplæring i bilene. Vi har JSK-kurs for sjåfører, så det er en god meny for dem. Og i tillegg til det så går det kanskje tre mann på en bil, hvis vi får planlagt det skikkelig. Så kjøleaggregatet, hengeren og bilen kan skrus på en gang. Og til og med de vanskelige kjøre- og hviletidsbestemmelsene, de passer dere på at alle overholder? Ja, vi har et skikkelig korthotell. Det er vel et par hundre bileiere som nå stoler på at vi kan ta vare på kjøre- og hviletidsloggingen for dem og komme med avviksrapporter når det trengs. Alle kundene våre har forskjellige behov, men veldig mange av de er ganske små. Så det å på en måte lage et fellesskap av tjenester som passer for dem for å forenkle hverdagen deres, det vi har funnet ut at det har vært særdeles velkomment i markedet. Jeg tror de setter mest pris på at vi tar dem på alvor, og at de ser at det gir resultater, det tjenestetilbudet vi kommer med. At de får en bedre bunnlinje, at de ser at de bruker mindre drivstoff, har lavere reparasjonskostnader og treffer deres kunders hverdag bedre. Vi er som et sykehus. Vi har ambulansetjenester, vi har akuttmottak og operasjonssaler. Operasjonssalene jobber skift. Akuttmottaket det er oppe døgnet rundt, og det er også ambulansetjenesten. Volmax Digital setter alle brikkene i puslespillet sammen i en digital frontend. Så det forenkler samspillet mellom oss og kunden, og sørger for at vi til enhver tid vet hvordan bilene har det. Ikke bare chassis, men påbygg, kjøleaggregater, alt sammen. Og sørge for at vi har delene på plass når kunden kommer inn og skal få reparert utstyret sitt. Jeg tror hemmeligheten bak suksessen er den filosofien at vi er villige til å ta et steg tilbake selv for å få kunden fram i køen.